Hey, wagwan folkens, kom til ny video med Rasa og Riktig i dag, vi skal reakte på Triffe, This is Sweden. Det var en person som bare reakte på denne her. Shoutout Triffe, shoutout alle folk i Sverige, få oss to kosters veldig nærme. Shoutout våre svenske folk som ser på videoene våre. Vet du hva, vi har for få svenske folk som ser på videoene våre. Si til vennen din, si til naboen din, si til fetteren din, si til onkeren din, si til alle slekta di og se på videoene våre faktisk. Få Triffe til å se videoen her også, det var kaos. Skal bare starte? La oss starte. Raz og Esi på Instagram og TikTok. Parental advisory, viewer warning, damn. Så so this is Sweden. Jeg forventer mye av låten her, ass. Ut fra navnet og at videoen er 8 minutter. Kjære medborgere. En tid av utrygghet og vold har preget vårt fredelige land det seneste året. En tid med utrygghet og vold. Gjengkrig. En person ska ha blivit träffad av flera skott. Våldarna har hittats skjuten på en frisörsalong. $1.5 billion extra nästa år för att bekämpa kriminalitet. Skyrocketing crime epidemic, I would almost say. You've heard us make reference to the term no-go zones. These are urban areas in Sweden allegedly. We're seeing here is a shock, basically the whole nation has been shocked. Pengarna vita kommer från vita, ingen får krita. Flex, vi är inte lika flex, finns jag kan bjuda en lina. Sluta pika, kallarna här, de gillar att skrika. Om du vill beefa, hela din liga i Kina. Köpte du nyss eller? Ja, wallah, vi ska fucka den här kuksugaren på gud. Vi ska då fucka med det där. Kalle 30. Oh shit, är det en andra artist? Jag såg det. Kisha Becky, Doggy Star 21 är sexy. Tabben är bästis, Louis Vuitton, jag känner mig festlig. Jag känner mig ful med alla, de säger Benny med sexy. This is Sweden, röker på kurs, my eyes are bleeding. This is Sweden, rullar med två brudar i bilen. This is Sweden, mördarna kliver för no reason. Inga shit ass bro. Jag vill bara se en ting. Han får fram så bra budskap. Videon hittil. Filmvideon hittil. Helt sjukt. Veldig profesjonell. Ja. Og at de folka der er en cage, og at de rapper, og politiet er rundt, pressen tar bilder av dem. Det er også et budskap der, altså. Oh, shit! Oh, this is Sweden, røkker på kush, my eyes are bleeding. This is Sweden, rullar med två brudar i bilen. This is Sweden, mördarna kliver för no reason. Inga änglar här, busken är bara demons. Jag är mig själv, aldrig jag spelar någon annan. Ingen, ge mig respekt, du borde stå äkta här ritat på pannan. Shout out Triffe, virkelig deeper than music folk också. Du ser bara pipan, lämna din son med kulor i huvud. Stopper ett barn? Vill du bara prata lite? Kom på oss. Anna, kom. Kom här. Skjutningar på våra gator. Bomber som detoneras i våra bostäder. Våldtäkter som bara ökar. Människor som blir rånade på sina ägodelar. Vänta, det är inte sån i Sverige här det. Att politiet är så slemme som är i Amerika. Man vet inte, man. Man vet ikke, helt ærlig. Vi vet ingenting. I Sverige, det kan hende sånn. Det er en sannsynlighet for at det skjer, liksom. Hvis man tenker på det. Til og med voldsglorifierende
Kommenter det nede om politiet er sånn, fordi jeg vil lure på det. Det er ikke sånn i Norge i hvert fall. Det er ikke sånn i Norge, det er ikke det. De er drisnille. I forhold til andre land. Hun ringer med luvar i kveld. Musikkvideoen her, bro. Og det er en hel annen. Hun nevnte sin venn. Hotellet det ble til bordell. Nå kissen til. Nå ga meg en blå når jeg mekket del. This is Sweden. Røkker på kurs, my eyes are bleeding. This is Sweden. Rullar med två brudar i bilen. Det er derfor de sier at Sweden er langt foran Norge. Ja, man merker det musikkvideoen her. Og folk sier det hele tiden. Ikke rap og gangliv, ikke rap om 80 og 100 baddies og sånt. Mm. Jeg tror han tok med sånn 1-2 bar her, sånn Keisha Becker-greier, men det er bare for å ta den med, ikke sant? Men at han får frem budskapet her, han bryr seg ikke om lengden på videoen, han bryr seg ikke om lengden på sangen, bare at han pusher ut budskapet her, viser at hei, det er sånn det er i Sverige, det er ikke bra. Jeg liker det der. I Sweden, med denne klivet for no reason. Inga engler her, har basket din bar. This is Sweden, røkker på kurs, my eyes are bleeding. This is Sweden, rullar med två brudar i bilen. Hvorfor så du han ble plutselig med mor? Inga engler her, har basket din bar. This is Sweden, røkker på kurs, my eyes are bleeding. This is Sweden, rullar med två brudar i bilen. This is Sweden, med denne klivet for no reason. Inga engler her, har basket din bar. Jeg tror det er en budskap fordi de blir demoner og sånt, øynene blir svarte, sjaminer. Du leste på nyhetene? Ja, og så ble de demoner, liksom. Ja. Jeg tror det er noe fenomen. Det er som budskap. En eller annen budskap. Nei, at... Det har skjedd noe med dem, gjennom nyhetene, sikkert. Ja. Fordi jeg vet ikke noe sånn alle tror på nyhetene, eller noe ja, sånt, at nyhetene forteller feil i sort. Noe sånt, sikkert. Riktig, eller noe. Det er en gang. Virkelig et budskap. Virkelig et budskap. Deep in the music, shout out, Reefer. Shout out. Vent. Og jeg tror det var sånn rulletekst. FUC producer, Sofian. Edit, Joakim, shout out, Grafe, shout out. Shout out alle de folkene der faktisk. Veldig mange navn, men alle de der fortjener shout out. Ja, det var rulletekst. Den var faktisk top. Den var på noen ditt, ass. Den var top class, ass. Den var virkelig det. Hvem er det som var på video? Det er det jeg må vite. Mix og master.
Von Hartman shoutout producerat, Von Hartman shoutout text, Trifer shoutout label, Deeper Music shoutout musikvideo, Friend Music shoutout, shoutout co-producer David Mørkløv shoutout. Men det jeg ville si da, at han får frem budskapet er helt sykt. Det er helt sykt. Jeg kan ikke si noe mer, at det er den beste videoen jeg har sett på lenge fra Sverige. På vel lenge. På lenge, ja. Ja, ja. Helt siden K.O.D. Ja, K.O.D. kanskje, ja. Tror du ikke K.O.D. har noe budskap? Nei, den her hadde budskap, liksom. K.O.D. hadde en annerledes vibe, mens han her fikk frem det budskapet her man måtte få frem, hvis du forstår. Jeg tror det er kanskje beste videoen jeg noen gang har sett, altså. Ja, det var en helt syk video. Og en ting jeg ville få frem, du vet da de var i den fengselburet? Ja. Man merket at rapperen Creefe hadde på annerledes klær enn alle rundt. Resten hadde på finlandset, han hadde ikke på noe. Han var helt normal, liksom, hvis du forstår. Ja. Sikkert var det noe budskap der, men det var helt sykt budskap der. Shoutout Truffy, virkelig for Truffy til å se videoen her. Truffy, bror, jeg har stor respekt for deg, og Deeper Music labelet. Mm. Virkelig, det dere sa gjennom musikkvideoen og sangen der. Boom! Det hittet, ass. Hittet virkelig, ass. Hvis vi reaktet på en sang som hittet sånn her, det må nok være... den der Bettere Tider av Miggy. Jeg tror ikke du husker den. Det er han som hadde Tupac t-skjorte i hvert fall. Ja. Ja, den forrige gang vi reacta på den. Den kom ut i dag mens vi filmer. Den var, hadde også budskap. Men ja, gutta, om dere vil at vi skal reacte noe mer av Freefy, kommenter nede. Og ja, gutta, ta vare. Peace. Diddy care, diddy care, diddy care. Diddy care, snacks, spiser,